hadde damer over hele fylket, alle steder, og det er veldig mange, sikkert mange etterkommer etter han. Presten, han drakk. Han tar jo med skaut på blink, på hånden, på spire på stavkirka. Da var han nok ikke helt edruk, tror jeg. Det var så ille at du fikk ikke tak i arbeidsfolk her. Det sies at det ble sendt folk fra fengselet i Skien og i Kristiania og til Notodden for å jobbe på karbiten. Og med naus og blod og spruta, det en av de som har fortalt i et intervju. Ole Hove, Hitterdals ordfører, han var veldig stram i maska og ville gjerne at dyrka mark skulle forbli dyrka mark. Ja, jeg kaller det faktisk en verbal borgerkrig.